Verden stille, har man hørt på radioen i høst. Det Helge Toft sin sang til og om faren sin, og om at verden nå har en stemme mindre. Og den følelsen, Helge, den det mange av oss som kan kjenne på. Ja, alle. Alle minst jo noen. Så, og det gjorde jeg også. Og hvorfor den låten, altså jeg lager låter, altså de kommer på en måte, låtene. Og den teksten kom, og jeg hadde den en stund, og så skulle jeg spille på Stålehuset på et eller annet arrangement, og så skulle jeg varme opp hjemme, og så var det sønnen min Theo da, som fikk høre den sangen for første gang, og så begynte han å grine, for han litt sånn emotion-fyr. Og da tenkte jeg at ok, men da må vi jo spille den da. Så gjorde vi det. Han ble jo litt mer sånn up-to-date poppy da, men han har truffet bra. Jeg tror aldri jeg har fått så mye tilbakemeldinger på en låt som på den, fordi at alle mister noen, og alle kjenner den der følelsen av at nå er ikke den personen her lenger, han er nedi der, og stemmen er vekke. Så det, han har truffet den. Og jeg kjenner at jeg blir bittelitt sånn nysgjerrig på pappa Toft. Hvordan var han? Han var en... han kalte seg jo for Gamle Toften. På det siste... Altså han ble jo gammel da. Han var julenisse i sentrum i noen år, faktisk. Og da tok det helt av meg. Han kjøpte inn på... Han oppdaget internettet. Kjøpte en julenissedrakt fra Amerika og gikk rundt i byen der. Ble fraktet med helikopter, det husker jeg synes var helt fantastisk, og sluppet på taket på festiviteten, blant annet. Han var med i noen reklamer, han ble sendt her på TV Haugaland nå, veldig kry. Men han var, før det, så var han jo musikant. Han spilte trekspill og hadde Jans Trio, tror jeg det heter. Så no, en fin ting, fordi at han ble jo veldig syke på slutten, og vi fikk han hjem i stua. Han fikk dø hjemme da. Og så husker jeg at han hadde lagt en melodi som han bare hadde nynnet til oss. Men storebror Jan Ingvar Toft tok da med seg Torbjørn Økland og de musikerne sine inn til Etne og spilte den sangen som pappa hadde lagt i full produksjon med full band og sånn. Og så fikk pappa høre den en uke eller to før han død. Og da tror jeg han tenkte yes, nå kan jeg dra. Jeg merker jo når jeg hører en sluttstrofe og jeg savner deg sånn, liksom, hvordan du får gåsehud nesten. Og mange sånne låter så har et sånt tema, blir jo ofte sånne begravelsesanger som mange tar til seg og ønsker seg. Tror du denne sangen får en sånn skjebne holdt på seg? Ja, det var en jenta, en dame som kom bort meg og sa akkurat det der som du sier da, at denne har jeg lyst til å ha i begravelsen. Men lydbildet er jo veldig modern og sånt. Men altså, tekstmessig ser han jo, kanskje jeg skal spille en egen begravelsesversjon av han, altså en helt nedpå. Nå skal vi spille en litt mer nedpå versjon nå da. Men ja, han ligger der, så hvis folk der ute har lyst til å bruke den, så må de jo absolutt gjerne gjøre det. Vi kjenner jo til deg, alle de briljante brødrene dine. Hva strekker er han broderen her, egentlig? Dette er den 20. broren min. Ja. Det er mye dette her som er med meg rundt når vi spiller på sånne små eventer. Alt fra sanitetskvinner til Hørselshemmedes Landsforbund og sånne ting. Så, hva kommer det nok gå til når du bare blir tatt med på Hørselshemmedes? Det er helt safe. Nei, han er med på det meste her. Hva synes du om låten til Helge? Jeg har jo hørt låten en stund. Jeg ble sendt låten flere ganger for sånn, hva skal du kalle det, lytting. Ja, testing. Testing. Og synes jo låten var kjempebra. Så jeg sa vel det til Helge også, at den kommer til å gå opp på første plass ganske fort. Mm. Ved deg glasskola du på det, tror jeg. Ja, så du skylder meg minst 10. Og det, nei, det er jo en kjempelåt. Han er flott, han er fin. Produksjon, kjempegod tekst. Altså, han treffer.
Men siden det er vanskelig for deg, eller for deg å skryte av deg selv, og hvis du skal si noe om, jeg tror vel det fjerde nummer 1 hitten på Radio 102, dette er denne Helge, han har jo et sånn utrolig pop-øyre. Hva er det mer som gjør at han hele tiden bare hoster opp disse her, så alle går rundt etter hvert? Ja. nei, han har jo truffet nerver hos folk i mange år, altså helt siden, jeg husker vel i 93, tror jeg dere hadde månen hadde gått ned. Da kom jo en låt som heter Angst ut på, den husker jeg kom på single. Og helt siden da så har jo jeg hørt på låtene til Helge, de treffer et eller annet. Det er alltid noe nytt, det er gjenkjennelikt. Det trenger ikke være sånn super avansert, det er flott og lett å ta til seg. Så han er flinke på det. Ja. Så tenker jeg, Helge, at veldig ofte når jeg hører låtene dine, så treffer du noe litt sånn der, litt sånn melankolsk inni meg. Men når jeg snakker med deg og når jeg intervjuer deg, så er det en av de gangene vi ler mest, Knut. Så, ja, liksom, det. Så du har begge deler i rikt mål. Ja, det er jo litt sånn kjedelig TV å sitte her og deppe også, da. Ja. Altså, jeg tenker jo på deg der ute. Sånn. Men kanskje jeg får ut den siden av meg i musikken, da. Mm. Fordi at jeg er ikke noe sånn... Jeg har to brødre som er vanvittige musikalske og instrumentalister. De kan spille på hva som helst. Det kan jo ikke jeg. Jeg spiller gitar, men det er jo på Alf Prøysen-nivå, sant? Jeg kan de der fem akkordene. Men kanskje jeg får ut den tunga siden i musikken. Selv om jeg tvinger meg selv, når jeg sitter og lager låter, så tvinger jeg meg selv, nei, vet du hva, nå må vi ha et eller annet happy greier her, altså. Så jeg har jo lagt happy ting også. Men det er ikke alltid det jeg ser så himla bra, for da er det mer sånn at nå må vi være happy. Men når vi er ute og spiller, så er det jo... vi spilte nettopp for LO, og da skulle vi spille 3 låter, og det skulle ta en 10-12 minutter skulle vi holde på. Og så får jeg... Altså, det blir den der at jeg babler i vei, og så blir det løy, og så sitter alle der. Vi var ferdig sammen med spilt i... Med, ja, 40 minutter eller noe sånt. Og bare hadde spilt 3 sanger. Men altså, Haugesund Sove, som alle kjenner meg for, er jo en spretten reser av en låt, men egentlig ser det jo ganske depressivt tekstmessig. Men Haugesund Sove er en så spretten låt, som du sier, og så fengende og sånt. Hvorfor ser vi det ikke på toppen av den nasjonale poplisten? For der ligger det mange norske låter som er ikke svakere enn det, føler jeg. Akkurat den kom jo når jeg var litt sånn popstjerne, da hadde jeg vært på NRK og sånt, så den ble jo spilt mye ut av den der. Men det er... jeg har det nok kanskje litt for godt i livet mitt her i Haugesund. Jeg har en kule jobb og kul familie og har det egentlig ganske greit. Så jeg har liksom ikke stresset for oss å være der oppe. Jeg har det fint nok med å være popkongen på Haugaland. men jeg tror nok at hvis jeg hadde jobbet for det, så hadde jeg kanskje klart å så komme ut. Men jeg har det greit nok, altså. Ja. Så du er ikke mye nytt på gang i 2019? Jo, det er det. For jeg har holdt på med plata i Bergen, i studio der i et års tid. Så det kommer jo mer, det gjør det jo. Vi skal spille en del kule konserter neste år. Og nå har jeg nettopp spilt med bandet mitt på Høvleriet i Romjula her. Så det skjer ting i 2019 nå. Så en lager fysiske og psykiske plotter ennå, altså. Mye psykiske. Faktisk. Jeg synes det var treffende. Hvis vi nå skal komme oss psykisk i stabilt sille i forhold til den låten der, så skal vi vel bare slippe det i TV-pianoet, kanskje? Ja, det gjør vi. Har du sett hvordan nordlyset danser om kvelden når det er så kaldt? Og har du hørt hvordan byen din synger? Det er folk overalt. Og har du merket at dagene er lengre? Jeg er oppe med sommeren kommet. Og har du hørt at jeg sitter her
synge at jeg savner deg sånt. Verden er stille, en stemme mindre, og du er ned under mine ben. Verden er stille, en stemme mindre, bare videre. For verden raser videre, selv om du ikke lenger finnes. Raser bare deg sånn.